dribler Fanten Reina, prøver seg. Det var Minger. Fint nede, jeg alltid ser på Karev. Kåle bare spredt unna. Det. Men det klart de veldig flinke og bevisst på å sette inn. Ja, oi, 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 oi. Helt sent, helt utrolig situasjon. Lehmann. Lehmann. Ja, ja, Jensemann. Jeg ikke sikker om det smilt sånn når man har gått innom. Nei, ja, se her. Han har 10 centimeter om å gjøre. At denne Jens Lehmann putter ballen i eget mål. Skulle man så tro fotene feil skjefla I dag? Feil. Skjefla? Ja, nei, det jeg ikke tvil om. Faktisk. Ja, du verden for en situasjon av, av denne Jens Lehmann. Litt høyere med corner. Det bra. Ja. Da, da skal du gjøre mye gærlig for det blåses. Jeg var I ferd med å si noe om at de veldig bevisst på å sette inn sikring bak Kåler. De vet det at Karev så hurtig og sterk at en mot en, det, det holder ut. Det veldig, veldig stor grad Reuter, altså han kommer gutta igjen. Fin overgang. Nydelig ball, og så det skåring! Yeah! Ja, da det skåring! Utrolig! Det Jan-Erik Sørensen! Oh, oh, oh. 1-0 ved Jan-Erik Sørensen! Ja, det et... Et nydelig angrep! Ja, det en overgang der Bent Skammesrud lær spille veldig godt I sin 50. Europacup-kamp, og Karev Karland... Se her, se her! Jeg skulle ikke si at det offside. Ja, nei, det sier vi ikke. Nei. Det veldig nær. Veldig nær. Det dømt mål. Da gir vi blaffen, og de signaliserer at vi offside. Men det spiller ingen rolle, for det godkjent. Ja, det godkjent, men vi sover det hvis det ikke forsvarer til der, at Sørensen nok burde vært avvinket for offside. Ja, stakk, så burde han vel det. Ja, men det står 1-0, altså. Ja, det for kjent. Ja, det det I alle fall. Rosmoen har vært veldig bra de første 18 minutterne her. Roa, ja, han spiller jo Høyrebæk som han ikke har gjort annet. Han gjør det. Ikke så verst teknisk arbeid her, hvis det Ørjan Berg, altså. Han har vært veldig god, han også. For nå, han ved en sånn, ja, Fredrik. Ja, det bra. Så kommer utfordringen fra Jan-Erik. Så kommer innlegget, og Kari... Jeg tror faktisk at det var noen som hørte en fløyte, I hvert fall hørte en fløyte, og Karev stoppet litt opp. Det noen som sitter og blæser. Ja, og der gutta borte og sier ifra, ser du det? Tror ikke han hørte så godt det. Ja, men Ola By hørte. Ola hører godt. Første mann opp. Men det var helt tydelig at Karev nørt der. Han vanligvis så drante på en sånn halvbrasse, eller for så vidt helbrasse I den situasjonen. Han burde jo gjort det likevel da, men... Det var helt klart et fløytestøt der som I hvert fall ødela konsentrasjonen. Prøven igjen. Si at midtbanetrioen til Rosenborg har forsåget hele laget, men kanskje spesielt midtbanetrioen har fungert utmerket. Ikke offside! Nei, det ikke offside! Det ikke slutt! Det var synd, for det var en kjempesjans, og det var ikke offside. Det var et nydelig framspill til Karev. Det var vel kanskje mer fyrverker I fotball på Lerkendal, men på den andre siden så dette fotball av høyeste taktiske klasse, og tyskerne såpass skremte over måten Rosenborg spiller på, og ikke minst Karev. Så sitter igjen! Det nære. Vi vil ha... Nei, Ørjan snakker om tilbakespill, det jo ikke, det greit at den tar den opp, men litt mer tur der, så det 2-0. Se her nå. Vinsnes. Kjører den. Litt mer tur der, så hadde det vært 2, ja. Det hadde vært fint rett før pausen. Rosenborg har bitt seg fast, og publikum piper, og Karev der. Fyrløs. Fin ballkontroll. Ja! App, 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 den nære. Nære på at den tar igjen spiller og går på riktig side av stolpen for Rosenborg sin del. Får vi den her? Det han, ja, det han, det. Det, ja.
DDE. Det er trøndere, det ikke en DDE. Og nå Glimrende skal man si. Nå senior I sving med et eller annet Knut Torbjørn, for han I alle fall satt. Åh, bra, det bra! Satt I sving Bengt Inge Jonsen, ser jeg. Greit I og for seg, selv om Karev fanger den, og vi har litt fordel. Fin posisjon det, og veldig presis I dag Rosenborg I angreps, både oppbygninga og også I selve angrepsfasen. Så et eksempel på det, og de haiker litt når Dortmund-spennerne, de får litt, altså Rosenborg får god tid her, ser vi at det litt Klart. Tvil om det. Neida. Jan-Derek Sørensen veldig flink til å få skrudd den over muren og opp I nærmeste hjørne skal vi si at Lehmann må strekke seg I sin fulle lengde her nå og ikke nå ballen. Ja, vi satser på det. Vi satser på det. Han ikke mer enn 1,87, ser du. Kommer. Ja! Der! Ja! Han strakk seg den gang. Han for liten. Det 2-0. Det 2-0 til Rosenborg. Åh, du store og lille all verden, hele verden. Jan-Derek Sørensen, 2 mål, inn bak Jensemann, Lehmann. Og nå, se på den utførelsen. Hold kroppen, hodet over ballen, ikke noe rotasjon I armene, og helt uttagbart oppe I krysset. Ja, enorm prestasjon, Jan-Derek Sørensen. Han passiv tilskuer, omtrent Lehmann, han kan ikke noe gjøre, og han skjønner det lenge før ballen går inn. Selv om Eva Nilsson der prøver å hoppe opp for å blokkere den, så det såpass skru I den ballen at den dypper ned helt uttagbart opp I krysset da, for Lehmann. Prøver å ta pulsen på meg selv, men det går så fort. Og så det fryktelig masse feil, og det Rosenborg som styrer kampen, og klokka, mine damer og herrer. Det viser at det gått, kan ikke regne eller noe. Skal vi se hva blir det? Det blir en 13-14 minutter av en omgang. 2-0, og det var ingen særlig tvil om den skåringen. Synd, Derek, du tilgitt med en gang etter dine to skåringer. Nei, jeg vil ikke påstå at Rosenborg leker med Borussia Dortmund, som leder Bundesliga. Slopp inn altså bare 3 mål I år I Bundesliga. Nå det allerede 2 bakles, men nå skal vi passe oss. Nei, ja, herregud, Brakstad. Nå skal vi se, nå skal vi se. Se der. Kjem han slå maskinen og kåler. Ja. Blir for sent. Han tør å se ned I papirene. Han I nærheten av 30, ja. Det Rakstad. Det bra. Sprek som en turner I kroppen. Rønberg kan jo også nevne at han drev med turning I sine yngre dager. Og det kanskje gjort sitt til at han... Ja, her hagler det med gule og... Hvem fikk det nå av? Det var... Han for øvrig født 20. august 1968, så da blir det greit å regne ut. Ja. Det ikke mer plass på arket. Hvem som fikk det rødt kort nå da? Jeg tror det Rikken da. Ja. Lykkes Rosenborg med det beste det I duelspillet her også. Ørjan Berg, Rosenborg styrer kampen helt glimrende. Mini. Ja, bra Mini. Mini igjen. Fin ballkontroll. Leggspill. Åh, dette bra. Ja, og så setter vi det. Ja da! Å, jøye meg. Og se på den gleden hos Vindes. At du store all verden, vi leker med Bundesliga. Og dette også landet da. Dette laget som leder I det landet som skal ha med så jævla masse klubber I Champions League. Nå reser vi oss opp her og hyller Rosenborg og ikke minst Fredrik Vindsnes. 3-0. Jeg skal stå resten av kvelden. Og hvilket forspill, Mini! Du har ikke glemt det, du. Fint kombinasjonsspill, og ut I 45. Og så med høyre fot nå, da. Vinstnes var ikke nok bort igjen. Ja, det ikke akkurat en gang skytmester. Via DD. Dette enormt. Det I Deutsche Bundesliga. Det her, hvis det står seg, det kan fort bli mer her, så blir det her et resultat som vil ryste Tyskland. Ja, ryste hele Europa, vil jeg si. Ja. Så har Jon Dahl Thomasson dansken skåret for Feyenoord mot Boavista, men akkurat nå gjør det ikke så veldig mye vel.
Han skåret jo mot Rosenborg også. Ja. Men Rosenborg har jo 3-0 mot Boavista og 3-0 mot, nå mot Borussia Dortmund. Mini, nå setter det. Chip! Ja! Og i tverling også Karim! Å, gubbe! 3-0! Får de spill 5-side langt inn i feltet til Dortmund, og det en kjempedobbelsjanse. Jeg skal, altså, Borussia Dortmund ikke blitt kleddet som livet siden de si, fant opp striptisen i Tyskland. Ja. Dette jo helt utrolig. Det kunne vært både 4 og 5 og 6. Og nå går publikum hjem. Ja.